Ok, hei alle sammen, og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Og hva skal vi da i hver? Cringe. Hæ? Cringe. Vi skal kjøre litt bil, fordi nå har jeg fått lappen, og da tenkte jeg at det må jo være gøy med litt sånn car vlogs. Så jeg satt opp GoPro her, og den sitter litt sånn, sitter akkurat ikke i veien for å se liksom hvor mye bensin jeg har, så. Så, da tenker jeg at vi egentlig bare kjører alle gangen, ja. Så jeg tenkte at vi kunne ta en tur til Berge eller noe sånt. Jeg snakker om at bilen bråker veldig mye når jeg kjører. Du kan fortelle hva vi har gjort i dag da. Ikke en dritt. Jeg har vært på skolen. Jeg sov hos venninna mi fra like natt. Og så fra henne bort på VR. Da kjørte vi derfra. Ja, så bra. Så til alle som har lurt på hvordan bil jeg har, og hvordan jeg har manuell eller automat, så har jeg manuell, og jeg har en Toyota Yaris. Den er ikke så svær, men den er akkurat passet til meg. Skal du sitte og furte i leien, eller? Jeg tror jeg bare kommer til å kjøre, og så får vi liksom øyeblikk som skjer mens jeg kjører litt. Men det er egentlig en historie fremføring jeg får. Litt sånn, litt dritt å filme i bilen, for da kan jeg ikke høre på musikk. Hvis jeg hører på musikk, så kan musikken bli copyrightet av meg. Da kan jeg få en ganske saftig moment. To capture some moments. Som sagt, jeg vet ikke om dette blir gøy, men it's worth a try. Skal vi ta Ramnesveien? Det er morsomt å gjøre noe sånn. Jeg hører jo hvor mye bivekt det blokker. Så nå er klokka 3:05 på bakkeren. Må vel kjøpe oss en liten cheeseburger. Hvis noen lurer på liksom hvordan oppkjøringen og alt som det gikk, så kan jeg linke videoen under vi har snakket om det hele tiden. Jeg hadde liksom en sminkevideo, eller Get Ready With Me. Med sånn at, jeg snakket om oppkjøring da, for det var liksom, det var 4 dager etter lappen. Grev i tittelen, liksom, jeg har lappen. Og jeg snakket om det hele videoen, og til og med da, så spurte jeg en i kommentarfeltet. Fikk du lappen eller? Så det skjer masse spennende denne uka her. Torsdag så kommer TV2 til meg. Og skal jeg opp til Trondheim og filme med NRK. Jeg tror ikke jeg sier mer enn det. Ja, det er de to TV-tingene som skjer. Og jeg tror ikke jeg sier mer enn at det er NRK og TV2 som har noe greier. Jeg sier ikke... Jeg vet hva det er. Ja, men du kan ikke si hvilke programmer det er og sånt, for at... Jeg vet ikke hva jeg får si det nå. Ja. Så det blir veldig gøy. Jeg gruer meg litt, men jeg gleder meg mest. Og det er skikkelig rart, for hvis jeg tenker tilbake til jeg var sånn, gikk på ungdomsskolen sånn, i 8. klasse som han gjør nå, så holdt jeg på å tisse på meg hvis det var liksom noen sosiale settinger. For at jeg vil ikke si alle sosiale angst, det hadde jeg ikke. Det var oppkjøring akkurat etter jeg hadde parkert, så begynte å regne, og det var minusgrader. Det var liksom sånn som nå, da var det sånn 4 minus-ish. Jeg gleder meg skikkelig til sommeren, fordi da skal jeg til Rådås, og så skal jeg på våren skal jeg til Tyskland i klassen. Og så skal jeg til Rådås, og så skal jeg til California. Jeg klager om kvaliteten er dårlig på det her kameraet, men at jeg skjønner ikke hvordan jeg bruker det. Det er GoPro 5 jeg bruker nå, og det fungerer kjempebra på i Kongsberg. Men når jeg filmet hjemme på rommet, så fungerer det kjempebra.
drive-thru eller parkere? Føtter? Hva er det dere driver med? Har du kommet noe mat? Nei. Jeg skulle ha hatt 3 cheeseburgere og en jordbær milkshake. Ja, hvor er det mer? Stor. Var det noe mer han sier? Stor, ja. Ja. Nei, det var det. Da kan du komme neste uke. Ja. Ja, takk. Tenk at det bare er 15 kroner for innom. Hvordan kan det være? Tenk at det bare er 15 kroner. Jeg spiste vårruller på skolen i dag. Ja, vi skulle hatt chips. Jeg får kjøre til det. Ja. Så, nå slegger vi oss nå. Nå. Nå har vi egentlig bare gjort det vi skal. Nå skal vi bare kjøre hjem. Og jeg har veldig dårlig strøm på kamera, så vannet mitt er just... Slokken jo med en gang. Så tenker vi avslutter videoen her. Tusen takk for at dere følte med. Og hvis dere vil ha flere sånne her car vlogs, eller ja, sånne ish videoer, så er det bare å gi en thumbs up. Tommel opp. Ja. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra!